Hallå Norrnöra, och idag ska vi snacka om sandsyn. När man snackar om sandsyn i dagligtalen så är det vanligt att man snackar om ett tal i procent. För exempel kan man säga att det är 100% chans för att solen står upp imorgon. Eller så kan man säga att det är 50% chans för att slå kron eller mynt. Eller så kan man säga att det är det er ikke en prosentkjengsel, det er mest ikke mulig at det er noe sånn og sånn skjer. Det som er med sannsyn er at det inneholder bare tal i midtlo 0 og 1. 0 er det, det samme som 0%, og 1 er det samme som 100%. Der er ingen andre muligheter enn i intervallet midtlo 0 og 100%. Og det er jo henger sammen med at 100% står for absolutt sannsynligt, og 0% står for absolutt usannsynligt. 0% det vil ikke skje, og 100% det vil skje uansett. Der er så godt som ingen mulighet for at det ikke vil skje. Og hvis det er en mulighet for at det ikke vil skje, så kan det ikke være 100%. Så når du hører politikere eller fotballspillere eller noen andre si at det er 110% sikkert, så er det en overdrivelse, men det er ikke matematisk mulig å snakke om å gjøre 100% sannsyn. Mange av dere har sikkert vært forbløffet av sånne tryllekunstnere, så jeg har kunnet gitt dere en kortstokk der vi skal trekke ut et kort, for så å legge tilbake inn, og tryllekunstneren klarer å finne kortet på forbløffende vis. Og grunnen til at vi har vært forbløffet er at vi vet jo at det er en liten sjanse for å trekke ut akkurat det samme kortet som vi trekker ut. Vi kan ikke føre at jeg får en stor kortstokk og jeg trekker ut tallet 7. Ser på det, og så legger jeg det tilbake inn i bodda. Og hvis tryllekunstneren da ikke hadde vært lure, men hadde bare tenkt at jeg skal bruke statistikken og se om den er på min side, som sannsynlig er på min side for å gi tilbake inn det samme kortet, så vil vi se det at det er liten sjanse for å få tilbake inn. For hvor mange kort er der i kortstokken? Jo, det er 52. Og hvor stor er sjansen da for at han ikke gir meg tilbake inn det samme tallet? Jo, det må jo være 51 av 52 mulige. Det er bare en sjans av 52 for å gi meg tilbake inn det samme kortet, hvis det skal være et tilfeldigt utvalg. Og nå er det jo selvsagt aldri tilfeldigt når tryllekunstnere gjør dette. Men tanken er nå likevel der at sannsynet er 51-52 del for at tryllekunstneren skal tape når han gir tilbake et kort igjen senere. Og det jeg gjorde nå, det var å se på antall gunstige over antall mulige. Vi kan jo se i det motsatte tilfellet hvor stor sjanse er det for at trollkunstneren gir meg tilbake inn dette kortet. Ja, og det vil jo være det motsatte, altså 1/52. Så dette er altså gunstige over mulige utfall. Og denne metoden bruker vi hele tiden. Den er elementære i sandsyn. Et annet eksempel på en plass der det ble brukt sandsyn er på Tivoli. På Tivoli er det typisk et lykkehjul, der du kan si at du vinner hvis du får gul, for eksempel. Og da er det greit å kjenne til sannsynligheten før du stapper på pengene. Og på dette lykkehjulet som jeg har funnet frem her, så er det 12 leker, eller 12 sektorer, som alle er like store. Og når du bare vinner på en av de, så er det en 12-dels sjans for å vinne dersom hjulet er rettferdig. Og da har vi igjen altså gunstige delt på mulige. En annen plass der vi kanskje føler at det er greit å ha gunstig delt på mulige, det er hvis du skal ha en sekser i Ludo. Da er det 6 mulige, og skal du ha 1
en av de seks, nemlig seksen da. Men det er bare en gunstige av de seks mulige. Så kan en prøve å gjøre dette litt mer avansert også. Gjerne har vi lyst til å ha to seksere etter hverandre. Hvordan vil det da slå ut? La oss ta to seksere etter hverandre først da. To seksere etter hverandre, da er det først en sjettedels sjans for den første gangen, og så er det en sjettedels sjans andre gangen da. Og da er det en sjettedel gange en sjettedel. For da er det faktisk 36 muligheter for å ikke få dette. Så du kan skrive opp en del av dem. Vi kan få 1 og 1, eller så kan vi få 1 og 2, eller 1 og 3, eller 1 og 4, 1 og 5, eller 1 og 6. På samme måte kan vi få 2 og 1, og så kan vi holde på. Da får vi 6 muligheter der, 6 muligheter der, 6 muligheter begynner med 3, 6 muligheter begynner med 4, 6 muligheter til å begynne med 5, og alle disse vil være de som ikke er gunstige, de vi ikke har lyst på. Det er bare en mulighet av alle disse 36, og det er når vi har 6 og 6. Og derfor så er det bare en gunstige av 36. Og det er derfor vi kan multiplisere gunstige over mulige med gunstige over mulige. Vi har flere sånne samtidige sannsyn som skal reknes. Vi kan også sitte før dere, den oppgaven skal du få til å gjøre. Hva hvis jeg skal både ha sekser på tralteren og ha gul? Hva er sannsynet både for å få sekser på tralteren og gul på lykkehjulet? Prøv på den. Ja, du rekner med at du har sittet litt på den oppgaven. Og da så vi det tidligere, at vi hadde en sjettedels sjans for å få sekser på tralteren. Og så hadde vi en tolvdels sjans for å få gul på lykkehjulet. Så da er det en sjans av 72. Så en 72-dels sjans. Og alt dette kan vi rekne om i prosent hvis du har lyst. Når vi har mange sånne sannsyn som skal reknes ut et eller annet, så er det greit å ha en kalkulator tilgjengelig til å rekne ut deg. Så slipper vi å slite dere ut på divisjon på ark. Det siste vi skal se på her med sannsyn er å gjøre forsøk for å finne sannsyn. Vi kjenner sannsynet av en rettferdig tralter, men det går også an å finne ut om tralteren er rettferdig eller ikke. Da trenger vi mange forsøk før en kan være sikker på om en tralter er rettferdig eller ikke. Nå skal ikke vi sjekke om denne tralteren er rettferdig, men ut ifra 16 kaster så skal vi prøve å avgjøre hvor sannsynlig det er å få en sekser. Så da kjører vi på, og så skal du etter vi skriver ned tallet, rekne ut hvor sannsynlig det er ut ifra de dataene vi får ifra dette kastet. Så vi begynner her med 1, så 6, 1 igjen, 2, 5, 4, 1, 3, 3, 3, 4, 4, 3, 4, 2, og 5. Så da har vi 16 tall her. Så skal du finne ut hvor sannsynlig er det for at vi får en sekser med denne tralteren ut fra de dataene vi har her. Vær så god. Ja, da har vi gjort sånn som tidligere. Vi ser på antall gunstige over mulige.
Så hvor mange gunstige utfall var det her av disse 16? Ja, det var bare ett gunstigt utfall av alle de 16. Og dermed så var sannsynligheten litt mindre enn den sjette delen som reknet med at det skulle være på en tralter. Så det er ikke en god tralter å ha på Jads i dette. Ja, da håper jeg at du har lært litt om sansyn. Så snakkes vi igjen neste gang.